Kjøre litt kontakt bakfra, fysisk kontakt. Og når han får ballen, når du får ballen, så skal satse. Ordentlig satsing, så slipper du I det øyeblikket når han går opp I lufta. Ikke før, men når du får ball. Og dere prøver å trille ballen, at man får det I den posisjonen der. Og så begynner du å sa kraftig sats mot mål, og så prøver du å ha litt venstre skulder alltid rettet mot mål. Ikke hopp på kippet. Der, kom igjen. Trille ball på gulvet, ikke gi så enkle passninger. Sånn. Ja. Hele tiden I kontakt. Hele tiden, så bare slipp. Nå I kontakt igjen. Kom igjen. Kom igjen, siste. Ok, bra. Så jobber man I serie med dette her, og så vi ikke legger vekt på presisjon og hvor man skal kaste og litt sånn. Men det første og viktigste å få ball, vende seg I retning mot mål, og så etterpå kommer skuddet. Skal vi se. Ok, da gutter som spiller passning, kom dere hit. Og så bare stikker, kom hit som skal holde linjespillere. Dere starter her på 4 meter. En her, en på andre siden. Så kjører vi på andre siden også. Kom en som... Først med en hånd. Her, så går du frem til 7 meter, så gir han motstand, så nå får han passning. Får passning, og så må du rive deg loss. Jeg holder kun med en hånd, så du kan gå den veien eller den hvis du kraftig nok. Så jeg tror ikke nå Arnold Schwarzenegger her, så det går an å få seg fri fra forsvarer. Så kjører jeg annen hver side I tempo. Sånn. Så du kan bytte arm venstre, høre at han har... forskjellige vendinger. Kom litt nærmere. Alltid nærmere, og så spiller en god passning. Kom igjen. Kom, seg løs. Neste. Dra først med spillet. Og så få seg fri. Kun en arm. Kun en arm. Yes. Og så du kan vende også andre veien. Det spiller ingen rolle hvor du vender. Du må få seg fri av den ene handen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, det sterk, ja. Ja, litt redusert kraft på holdningen. Opps, forsiktig. Ja, kom igjen. Ikke så voldsom holdning. Yes. Så prøv å finne den åpningen hvor hvis han bytter arm, så det åpning her. Hvis han har en sånn, så åpning her. Kom igjen, par til. Luftpassning nå. Høy. Gi høypassning. Høy. Opp. Kjøy pass! Jobbe, jobbe, jobbe seg! Nå bruk fallteknikk om nødvendig. Her bra, han holder bra. Fem sist. Den grei. En ting, en til. Hold det med begge hender nå. Hold med begge hender. Når du kommer på 7 meter, så skal du få ball. Og nå det viktig at du har skarp vending, venstre eller høyre. Du kan rive finte bevegelse og få riste loss den spillen for å få den bort armen. Ikke holdt her for hardt I begynnelse. Okay? Først du jobber 3 skritt frem, 1, 2, 3, så tar du ballen og så begynner du å vende. Hopp! Yes, kom igjen! Litt sånn moderat belastning, ikke alt for hardt. Ok, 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 kom igjen! Kom sin tur.
Litt nærmere, alle passninger litt nærmere. Kom, par meter holdt. Ja, det bra. Kom igjen, sist. Hopp! Skarpt! Dette her, man trenger en god kraft, eksplosivitet I beina for å rive seg og komme med face mot mål. Skal dere ha en liten sånn pause? Dere som serverer står på venstre høyre backplass. Så I mellomtiden kan man gi litt sånn teknisk øvelse med litt styrte skutt, for eksempel. Dere starter herifra. Ingen motstand, tatt fra den figuren her. Der en eller to sideveis steger. Gutta, kjører innspill. Sperre, innspill. Og så det viktig at dere satser mot midten, skaper seg vinkel, og så lander på matta. Hvis du greier å lande på matta, så det fint. Keeper. To aksjoner. Enten går ut, stormer ut, loppskutt, eller du kan komme og løfte foten. Så bowler. Armen her I utgangspunktet så ser du. Det blir den skutt, eller det blir loppskutt. Kjør igjen en hver side. Der. Mindre stek. Null stek med ball. Sverre med en gang. Og det som ofte poeng, vent litt. Du ikke får spassere på linje med ball, kanskje et stek. Det veldig sjelden du får sånn 2-3 skritt tillopp. Men en gang når man satt den sperre her, fått ballen, så det satt sin kretning mål, og helst litt sånn innover mot 4 meters merke. Og da begynner å se på keeper. Når du satser kraftig, skaffer seg vinkel, samtidig du ser hva gjør keeper. Men noen begynner å komme tidligere ut. Noen kanskje står feil plassert. Da kan du gjøre kjapp skutt. Noen som avventer og smart nok, og så reagerer på armen, så skal du prøve å overspille målvakt. Ok? Prøv. Yes. Kun to bevegelser. Stå I utgangspunktet I mål, sant? Vent litt. Når backspiller har ball, backspiller, så står du vanligvis her, ikke der. Så når streken får ball, så får du velge om du skal komme kjapt ut, eller du som på halv distanse skal dekke eller løfte foten, som mange gjør. At han får velge, og ikke gjør det... Ja, du gjør en av to. Trenger ikke parere. Det øvelse for dem. Til å se hva gjør keeper. Vurdering. Kom igjen. Yes, se på fota, se på stillinga. Yes. Lob, ja. Kom igjen. Minst mulig tid med sperre og ball. Sperre, stikk! Og husk hopping, retning matta, uten å gjøre skritt på matta, landing på matta. Veldig bra. Da får vi en annen vinkel. Da blir det her. Da kom du I rykk herifra, gutta. Innspill mellom de figurene der. Kom I rykk. Får du ballen her, så det vending. Sats, og så sjekker jeg keeper. Akkurat samme. Går ut, lob, løfter foten, bowler. Spill bowling. Står der. Eksplosiv rik. Klar? Haps! Vending! Det mulig å lobbe? Det lufte foten? Se hva man gjør. Mye kjappere rik. Den var god. Hoppet forbi målvakt. Vending. Her kjører vi vending
innover. Får ballen her, så vender du den veien, og så hopper inn. Kom igjen. Vending innover. Haps! Der jo, begge veiene. Hvor mye tid har jeg? Hvor mye tid er her igjen? Det var en halvtime kvar. Cirka, ok. Det bra. Ok. Hæ? 20 minutter. 20? Ok. Skal vi se. Hvor Vesta? Dere gutta, det Vesta, linjespillere. Kom to i forsvar her.